Mitt navn Nina Skjøtt Solseth, og jeg formidlingsansvarlig i NFF. Siste programpost i dag et foredrag ved Morten Strøksnes. I 2015 utga han Havboka, og siden har den fått enorm oppmerksomhet. Og den har vunnet både Brageprisen og Kritikerprisen for 2015. Mange fikk øynene opp for hvordan en reportasjebok kan være skrevet på en personlig og litterær måte. Og vi ønsker å utforske sakprosens muligheter og grenser. Og vi gir Morten Strøksnes herved ordet som en avslutning på sakprosesseminaret 2016. Tusen takk for det. Det skal, som det ble sagt her, innledningsvis handle om sakprosa, og spesielt da med utgangspunkt i den boka som jeg utga i fjor, altså Havboka, eller Kunsten å fange en kjempehai fra en gummibåt på et stort hav gjennom 4 årstider. Men jeg skal prøve å ikke kjede folk med å bare snakke om den. Mange begynner sikkert å bli leiden allerede. Mer skal jeg snakke om sakprosens muligheter. Alt fra egne erfaringer rundt skriving til det som går på mer litteratursosiologiske trender. Og et hav av muligheter er titlene på dette foredraget. Det er ikke jeg som har lagd den, det er NFF, og jeg stusset når jeg så den. Ja, helt fin titel, altså, ikke sånn ment. Men hvor har jeg vært borte i det før? Et hav av muligheter. Så kom jeg på det. Jo, det var titelen på Jonas Gahr Støre sitt foredrag da han, med en gang han hadde blitt utenriksminister i 2005, så reiste han opp til Tromsø. Og 11. november 2005 så holdt han da sitt berømte nordområdeforedrag, Et hav av muligheter. Som skulle da bli hans store satsningsområde. Og den havboka mi handler jo i stor grad om nord, men mest om havet da. Men den forsøker overhovedet ikke å delta i en pågående debatt om nordområdene, eller fiskeripolitikk, eller oppdrett. Slike type tema har jeg jo skrevet om mange andre steder en rekke ganger i løpet av de siste 10-15 årene. Men den type stoff hadde ikke noe plass for meg i havboka. Den boka forsøkte å forholde seg til noe større, både vertikalt i tid og horisontalt i rom, altså, for det handler jo om hele havet. Og jeg hadde lyst til å skrive en bok som ikke hadde polemikk i seg nesten i det hele tatt. Det var ikke så lett. På et tidspunkt så hadde manuset mye mer polemikk i seg. Men det var tydelig, ikke bare for min redaktør, men også for meg selv, at det stakk seg ut. Det var ikke en sånn type bok. Hvorfor? Det er rett og slett en helt annen sjanger. Og denne boka forsøker i og for seg ikke å overbevise leserens intellekt ved hjelp av argumenter og polemikk. Den forsøker å gjøre noe som er vanskeligere enn synes jeg selv da. Nemlig å skape gjenskape en identifikasjon eller til og med kjærlighet til havet hos leseren. Og da kommer man bare et lite stykke med gode argumenter, uansett hvor gode de er. For å få til det jeg prøvde å få til, så må man treffe på et følelsesmessig plan. Man må skrive noe som ikke bare fester seg i hjernen hos leseren, for da forsvinner det fort. Det må på en måte feste seg i kroppen. Og da er spørsmålet, hvordan får man til det? Uansett, jeg begynte med Støre. Det er ikke så lett å slippe unna politikken. For noen måneder siden så holdt Jonas Gahr Støre en ny tale, også denne her gangen ved Universitetet i Tromsø, og da begynte telefonen min å sånn bipe, for da drev han å snakke om havrommet og de unike mulighetene det gir for et universitet. Og mens han da holdt frem den havboka, anbefalt den på den varmeste, og brukte den da politisk, den på en måte spydspissen i Støres nye politiske havplan.
Det var omtalt på to sider i Dagens Næringsliv i forrige uke, til og med på kommentarplassen, med og Støre og politiske prosjekter vi hører da. Så det er en boka som ikke ville være politisk, men heller, jeg vet ikke, lyrisk, eksistensiell, essayistisk, er blitt mer politisk enn noe jeg har skrevet før, sånn tror jeg, i forhold til Støre. Så det er, ting går i merkelig omveier her i verden og i livet. Ja, og da over til, hoppe litt dette her greiene, foredragen den teksten har. Det skal ikke være noe skrivekurs, men jeg fant ut at noen konkrete skrivetips, eller min, hva skal jeg si, små drypp fra min egen poetikk, det kan være lov å gi. Og da, nå har jeg holdt en lang innledning, så tenkte jeg, det må være det første du skal si, dette med innledninger i sakprosabøker, det er en kjepphest for meg. Fordi at ofte så ser man sakprosabøker med endeløse innledninger, som handler om hva som står lenger ut i boka, som leseren frivillig har begynt å lese. For meg er det en totalt turn-off alltid. Hvis man absolutt må opplyse leseren om metanivå i teksten, og det må man av og til, det kan være nødvendig, ting som handler om kildebruk, formålet med boka og så videre, hvordan det ble til, spesielle typer opplysninger, så må det gjøres kort, men kanskje heller i et etterord, sånn som jeg ser det. Noen bruker jo forordet til å lage en slags kortversjon av hele boka. Veldig mange, faktisk. Det funker bare ikke. I de verste tilfellene er nesten som at det er umulig å fortsette når man har kommet seg gjennom forordet. Entusiasmen dør. Og jeg blir sittende og lurer på motivet. Kanskje det som står i forordet ikke interessant nok til å få plass i hovedteksten. Men hvorfor skal det da være med i det hele tatt, og hvorfor skal det begynne boka, ikke sant? Eller det kan være andre ting. Kanskje forfatteren mener at han får plass til alt i et 30-siders forord. Og hvorfor skal, i Herrens navn, skal man da lese resten av boka? Så. Ja, det var en konkret liten kjepphest fra min side. For jeg tenker at det, sånne typer lange forord, det er synd mot på en måte min, en av mine ti bud, holdt jeg på å si, for egen skriving, og det at man må prøve å fange leseren og stole på at man skriver på en måte interessant nok til at leseren vil være med. Og da har man på en måte dårlig tid, man må gripe de mulighetene man har. Det gjør man ikke ved et langt forord. For det blir en slags sånn bruksanvisning også i tillegg til boka, og det er ingen som leser bruksanvisning med glede. Nei, det er rett på, for min del, inn i situasjonen som på en eller annen måte fanger leserens intellektuelle eller emosjonelle nysgjerrighet og forestillingsevne. Slik ser jeg det. Ja. I et foredrag, derimot, kan man godt ha lange forord. Det skal jo veldig mye til for at lytterne reiser seg og går. Men sant, jeg leser, så er det helt annerledes. For det første skal det mye til for at han eller hun, jeg har ikke helt fått til en hen, i det hele tatt begynner å lese en bok. Og for det andre skal det lite til for at leseren klapper igjen boka og aldri åpner den igjen. Så det er på en måte en kamp om oppmerksomheten og prøve å gripe seg tak i en tenkt leser og holde på den. Så, sakprosens muligheter. Da har jeg uttalt før at jeg mener at vi sakprosaister har de samme mulighetene som alle andre, inkludert romanforfattere. Altså, jeg har en påstand om, i utgangspunktet, at vår sjanger er like fri, både stilistisk og formmessig, som for eksempel romanen. Så alle vi som skriver, sånn som jeg tenker det, har en verktøykasse. I denne kassen ligger det alle typer verktøy, altså språklige virkemidler som finnes. Og disse her, de virkemidlene, de eies, sånn som jeg ser det, ikke av noen bestemt sjanger. Ikke av skjønnlitteraturen, som man kan få inntrykk av og til.
Nei, disse virkemidlene tilhører like mye oss, vi som skriver innenfor ikke-fiksjon, som et ord like mye bedre enn sakprosa, for ikke å snakke om faglitteratur. Alle som skriver allmenn tilgjengelig sakprosa, journalistikk, dokumentarisme på en eller annen måte, har like stor rett til å bruke alle verktøy som finnes. Men hva ligger dette verktøyskrinet? Jo, alle de klassiske virkemidlene, jeg skal ikke begynne å lage en fullstendig liste over det i det hele tatt, men sant, alt fra metaforer, ironi, kontraster, musikalitet, ulike typer dramaturgi, ja, dere vet. Og sant, i tillegg så har vi ulike typer stilarter eller sjangre innenfor sakprosene, og der kan det også være sterke overlappinger, sant, alt fra sant, dialogen tilhører ikke romanen, sånn som jeg tenker på det, og i hvert fall ikke det lyriske. Det jeg tenkte, dette er ganske åpenbare ting det jeg forsøkte å si nå. Jeg tenkte jeg skulle dvele litt ved fortellerperspektiv, for det er ikke så mye diskutert i sakprosaen. For det er jo ikke gitt at det i en sakprosabok skal være et fortellende eller utleggende autoritativt jeg, som er identisk med forfatteren, altså den virkelige personen som sitter bak tastaturet og har navnet sitt på forsiden av boka. Som regel er det fortellerperspektivet, eller illusjonen som blir brukt oftest, og det er kanskje det mest effektive i en vanlig sakprosa-bok. Men i enkelte typer litterære sakprosa kan det også foregå skifte i fortellerperspektiv. Og med slike grep så tilfører man ofte noe ganske radikalt nytt. Ved det å skifte fortellerperspektiv så blir ofte fortellerperspektivet utvidet. En som er veldig flink til det, synes jeg, og ofte presser det helt på grenser, det er Åsne Seierstad. Hun gjør flittig bruk av endring i fortellerperspektivet i sine bøker. Stort tilfang av, en stort rikdom av fortellerperspektiv. Og det er sant, hun presser det noen ganger så langt at hun har fått bumerang i trynet, for å si sånn. Men hun skifter ofte mellom det som kalles personal og autoral fremstilling. Altså noen ganger forteller hun historier via den som opplevde hendelsen, sant? Inkludert Anders Behring Breivik. Andre ganger så snakker hun som forfatter direkte til leseren. Sant? Noen ganger beskriver hun hendelsene utenfra, noen ganger mer innenfra, eller også som en allvitende forteller. Sånn, noen ganger er hun som et kamera, en drone som flyr over landskapet nesten. Mens andre ganger så er hun plutselig tilbake da, Åsne, den resonerende norske forfatteren og journalisten Åsne Seierstad. Selvfølgelig, det er grenser her hva man slipper unna med uten å få bråk. Og det har vi jo sett, ikke sant, bokhandleren i Kabul, også i en av oss. Men interessant er det å... Og jeg synes noen ganger at Åsne er blitt ikke fått nok kredd for at hun driver og eksperimenterer rundt dette her, mer enn de fleste andre norske sakprosaforfattere. Og jeg mener at disse metodene som vanligvis har tilhørt skjønnlitteraturen også hører hjemme i sakprosaen. Selv om de kan være kontroversielle, og man kan gå for langt. Men de kan som sagt, jeg tror de kan utvide sakprosarommet. Kanskje til og med her de feteste mulighetene ligger. Apropos, i England kom det i fjor en bok med titelen You Could Do Something Amazing With Your Life. Forfatteren heter Andrew Hankinson. Og der forfatteren Hankinson altså, han går aldri ut over perspektivet til morderen Raoul Moat. Sånn, han følger han fra han slipper ut av fengselet, det er i Northumberland dette her, til han da begynner sitt hevntokt og dreper mange personer i en sånn type drapsorgie. Og sånn, vi som lesere får aldri vite mer enn morderen selv, og sånn, når under jakta, hva politiet vet og sånn, og hva som skjer rundt. Vi får bare vite det han vet, ikke sant? Jeg vet ikke, jeg leste en bok, jeg skal ikke si at den var enormt god, og den viser også metodens begrensninger, men interessant, sånn sakprosa, teknisk, det var den absolutt.
Jeg har benyttet meg av endring av i fortellerperspektiv noen ganger. Ikke så, det ikke noe jeg sånn, skal skryte av at jeg har gjort masse med og utviklet sånn, innenfor norsk sakprosa i det hele tatt. Men jeg har prøvd det ut noen ganger, og et par ganger synes jeg det har funket bra. For eksempel jeg har skrevet en bok fra Kongo som heter Et mord i Kongo, og der prøver jeg i en passasje, en sekvens, å se meg selv utenfra. Der jeg er, da er jeg plutselig kona til min hjelper da, som sitter i fengsel, som heter Auguste Saidi. Og prøver å være hun som liksom beskriver meg sånn som hun tenker om meg. Jeg kan ikke vite om det er rett selvfølgelig, men det skjønner jo leseren. Motivet er selvfølgelig å få sett meg selv litt utenifra, ikke sant? I denne havboka så er det også mange perspektivskifter, men det handler ikke så mye om skiftet av fortellerperspektiv. Det handler mer, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, om å hele tiden endre kameravinkel eller linse. Sånn at noen ganger er vi på flere tusen meter dyp, og andre ganger så er vi langt opp i verdensrommet, eller plutselig så er vi bare der og da to personer i en båt, og så videre. Og det ordet linse er ikke valgt tilfeldig, for det er i denne havboka, og i og for seg i alt det jeg gjør sånn i bøker når jeg prøver å skrive, for at det skal funke for meg, så er det visuelle veldig viktig. Det er, synes jeg, kanskje også den vanskeligste delen av jobben, det å gi leseren en følelse at han ser det samme som jeg ser, at jeg får leseren til å se, jeg får åpne opp visuelle rom inni leseren, for da og planta på en måte levende bilder i leseren. For hvis man får til dette her, så vil boka bli mer levende for leseren. Og sånn, leseren blir på en måte en slags medforfatter. Og hvis leseren ser det vi vil han eller hun skal se, så kan leseren bli hektet. Begynne å ordentlig å interagere med boka, for det er det som skjer når vi leser og blir så ordentlig fanget av en bok, ikke sant? At vi begynner å nesten skrive den sammen med forfatteren, fordi at man er inne i det universet som er skapt. For det handler om å få leseren til å bli en slags betrakter på innsida av boka. Så dermed blir noe av det viktigste vi gjør som forfattere, det blir å manipulere leseren inn til å se bestemte ting. Fordi vi har pekt på nøyaktig det og beskrevet det og det på den måten. Sånn at leseren da føler at han kan gå rundt i boka og oppdage ting på egen hånd og spille på lag med egne erfaringer og tanker og følelser og så videre. Jeg brukte ordet manipulere, det er vanligvis et negativt ord. Men jeg tenker ikke på det som negativt i den konteksten, mer som deskriptivt. Mer sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si, ontologisk, siden all skriving på en eller annen måte er manipulasjon. Det er et totalt asymmetrisk forhold også mellom forfatteren og leseren. Forfatteren driver en slags enetale. Men det må han eller hun få leseren til å glemme. At det, at det er en total asymmetri, at makten er veldig, veldig skjevt fordelt. Og jeg tror det er sant, jeg har jo erfaring fra mange ulike sjangre. Jeg tror dette med innlevelse og interaksjon, det gjelder ikke bare for den type såkalt litterær sakprosa som havboka. Det gjelder også i høyeste grad innenfor andre sjangre, også som jeg har drevet med. For eksempel, jeg hadde siste sånn 11 år, jeg sluttet nå da, så hadde jeg en spalte som gikk hver 14. lørdag i 3-4 regionsaviser. Som, ja, helt annen sjanger da selvfølgelig. Mer enn for kampsport, ikke sant? Det skulle være spissa og aktuelt og gjerne litt frekt og gjerne litt morsomt også. Men de som traff best, det var litt vanskelig å forutse, men de som traff best, det var de som leseren. Og noen ganger så tok det fullstendig av, og det kunne være på liksom uventet tema. På en måte,
at den har klart å fange noe som har ligget så vidt og duppet i overflaten på, rett under overflaten på selve tidsonden. Så kommer jeg å sette ord på det. Og da var det påfallende hvor mange lesere som trodde at de hadde tenkt akkurat det samme selv. Sånn, det her har jeg sagt, tenkt og sagt så lenge alltid, og det er ja, bra at du også, sant? Leseren, på helt feilaktig grunnlag, trodde ikke at det var de som var enige med meg, de trodde at det var jeg som var enige med dem. Og det har med denne her innlevelsesprosessen å gjøre, som er da en slags ja, manipulasjon eller forføring. Leseren får et slags sånn eiendomsforhold til teksten og tror at det er bare et medium for hans egen tanker og observasjoner. Ja, det var en liten avsporing. Poenget var at sakprosa har det samme verktøyskrinet tilgjengelig som for eksempel skjønnlitteraturen. Det er i hvert fall en påstand. Det finnes ting som kan diskuteres. Det verktøyskrinet er ikke skjønnlitteraturens eiendom. Her synes jeg kanskje jeg burde legge til at selv om man har alle disse verktøyene i teorien tilgjengelig og til rådighet, så er det ikke noe poeng å bruke dem bare for å bruke dem. Eksperimentering for eksperimenteringens egen skyld funker veldig dårlig, i hvert fall for meg. Som regel funker ikke det. Det blir bare en slags formessig staffasje, som i stedet for å underbygge illusjon eller manipulasjon, bryter den. Men dette gjelder jo i og for seg både for sakprosa og skjønnlitteratur. Det er ikke noe forskjell der, sånn sett. Det jeg forsøker å si er at vi har et enormt mulighetsrom i sakprosa. Vi skal ikke pendle over hele det rommet, hver en av oss, sånn frem og tilbake hele tiden allikevel. Det viktigste virkemidlet vi har uansett er jo fortellingen, det klassiske, sant? Den har vært rundt like lenge som leirbålet, holdt jeg på å si. Den er jo blitt, fortellingen er på en måte så inngrodd at den er blitt en del av vår cerebrale struktur. Vi tenker nesten i fortellinger. Vi har en dramaturgi på hvordan vi liksom får verden til å henge sammen, som regel har med fortellinger å gjøre. Vi ordner verden i hjelp av fortellinger. Alle folk i hele verden vet hva vi skjønner en fortelling, intuitivt nesten. Jeg skulle tro at det var litt sånn språk, at vi er liksom koblet opp for fortellinger. Og det skal man ikke kimse av, synes jeg da. Vår hovedoppgave er ikke å liksom strø grus i fortellingens maskineri, absolutt ikke. Men man kan ha gode grunner til å gjøre det, og fortellinger kan bli enda bedre ved at den brytes opp, og så videre. Jeg vil si noen få ord om poesien og det lyriske og dens plass i sakprosen. For den har selvfølgelig en plass i sakprosen. Mesteparten av poesien som skrives i dag er jo ikke fiksjonslitteratur. Den er snarere om noe, hvis den skal sjangerbestemme sånn, hvis den poesien får kniven på strupen, så er den snarere sakprosen. Og en aktivitet som undersøker språkets muligheter og begrensninger fra innsida av språket. De fleste poeter skriver jo heller ikke fiksjonslitteratur når de ikke skriver poesi. De skriver ofte ren sakprosa. Det har vi statistisk belegg for. Så dikterne dikter egentlig forbausende lite. Og det sagt, jeg synes jeg må komme med en advarsel. Don't do this at home eller noe sånt. For å skrive poesi på høyt nivå er selvfølgelig uhyre vanskelig allerede når man er poet, og skriver innenfor poesien. Så selvfølgelig ikke noe man uten videre får til innenfor en sakprosabok, selvfølgelig ikke. Det er forresten en ting skjønnlitteraturen kan gjøre som vi neppe kan gjøre i sakprosaen. Men det handler ikke om de konkrete virkemidlene. Det har å gjøre med hva det fortelles om. For sakprosa kan ikke skape sin egen univers. Vi kan ikke skrive en sakprosabok som minner om, jeg vet ikke, Odysseen eller Gullivers reiser, eller hva skal jeg si på norsk, Elvestengfolket av Tor Erik Lund.
science fiction bøker. Det kan ikke vi gjøre i sakprosaen, det er bare å innse. Men vi kan tenke oss en sakprosabok som er nesten som for eksempel Kafkas Prosessen. Eller Hamsuns på gjengrodde stier. Det er jo forresten en sakprosabok. Hamsun vil ikke gå glipp av innkjøpsordninger. Dessuten så har vi nesten ubegrenset fantastisk virkelighet å forholde oss til. Og da synes jeg var heldig med tema i min forrige bok, altså havet. For den har jo da hele den havrommet. Jeg har begynt å herme etter Støre nå. Det er han som tror jeg bruker det ordet havrom. Havrommet å spille på, sant, som er nesten et uendelig reservoar av mytologi, litteratur, men også vitenskap og livsformer, uoppdaget ting, og så videre, og så videre. Og gjennom hele jordas historie, alt liv kommer fra havet, og så videre. Så der merket jeg selv at jeg hadde et tidlig da, i skriveprosessen, at jeg hadde et heldig grep, for at det var på en måte nesten ingenting som ikke kunne passe inn i den boka. Samtidig så gjorde det nesten umulig å skrive og kutte, fordi at dermed så når alt passer inn, så hvor skal du sette grensene? Men på en eller annen måte så synes jeg da, jeg vet ikke helt om jeg kan forklare hvorfor, det er bare noen slags intuitiv ting. Ja, det kan være der, det kan ikke være der. Og hvis man er i tvil, så diskuterer man med sin redaktør og så videre. Sånn, til og med verdensrom og mange miljøer, sånn, tidsrom i den boka er mange, mange, altså tusenvis av milliarder år noen ganger, og så videre, og tusenvis av milliarder lysår i avstand. Men så har man da, kan like gjerne plutselig da, bang, vært tilbake, det er nesten som å knipse, tenker jeg, så er man tilbake på havflata igjen, to kompiser sitter der og har et litt sånn halvidiotisk opplegg på gang på Vestfjorden. Og jeg tror det er sjelden at en bok greier å stille seg så heldig når det gjelder potensielt kildetilfang. Og jeg tror kanskje det kan forklare litt av hvorfor den ble temmelig populær. Da. At leseren ikke aldri er helt sikker på hva som kommer på neste side, men allikevel føler at det er en rød tråd der, og at det blir interessant at det kan være, selv om det kan være hva som helst. Et element av forutsigbarhet, men også av uforutsigbarhet, som da pirrer nysgjerrigheten, men samtidig en konstans. Man vet hva på en måte bassgangen eller dønningene i boka er. Ja. Kan man greie å rydde så store rom for seg selv i flere typer tekster? Ja, man må jo gjøre sitt beste på en måte. Og her ved denne havboka så insisterte liksom i teksten bare ved å skrive det jeg skrev, at den ikke har noen spesielle grenser tematisk egentlig, bortsett fra ja, havet da, men det er så grenseløst at det er nesten ikke en grense. Så dermed så fra første stund så kan jeg bare begynne å bruke det jeg synes er liksom det fineste, artigste, og bare ta bort det andre, sant? Alt fra den franske poeten Rimbaud og hans Le Bateau Ivre, den brusede skip, sant? Til jordas alder, og et element av min egen familiehistorie, den flyter over landet, og det er liksom i løpet av de første siden. Da. Når kildetilfanget er så rikt, så trenger man også på en måte en slags jording eller noe. Det er jo helt feil ord siden det foregår på havet. Men man trenger en konkret tilstedeværelse, sånn som, og jeg snakker ikke om hva man generelt trenger, men hva jeg synes jeg trengte ut fra min poetikk, for å si det pompøst. Noe som gjør ting angripelig, levende, direkte, gjenkjennbart. Konkret, sanselig. Og der kom min venn Hugo Åsjord inn i bildet. For selv om jeg alltid hadde en interesse for havet som en nærmest utømmelig kilde for forestillingsevnen og alt det rare livet som er der, så hadde jeg ikke noe. Jeg manglet en rammefortelling. Jeg har lenge tenkt å skrive en bok om havet, men hadde ikke noe. Jeg hadde ikke noen rammefortelling som på en måte kunne brukes. Jeg vurderte på et tidspunkt kanskje å bli med på en tråler, og det hadde vært utrolig
spennende, men det gjort før, ikke sant? Par ganger. Blant annet han Redmond O'Hanlon i boka som rett og slett heter Trawler, ikke sant? Men da min gode venn Hugo også er kunstner og bor på en øy i Vestfjorden, en liten øy som heter Skrova, så spurte meg om jeg lyst til å bli med og fange hårtrening på gamle måten, så visste jeg at jeg hadde det jeg hadde vært sånn halvveis på utkikk etter. Så da, det bare ramlet ned i fanget mitt, det, så det var jo flaks. Og da la jeg fra meg den boka som jeg egentlig hadde begynt på, og startet på den her med full tenning, for den føltes mer presserende. Den tok 3 år å skrive denne boka. Og et par ord til om han Hugo. Han er jo en virkelig person, men jeg har prøvd å bygge han opp da, liksom strukturelt og stilistisk, som en romankarakter, kan man si da. Siden det er på en måte... Ja, romankunsten har litt hevd på sånn type karakteroppbygging. Vi er ofte litt mye dårligere på det i sakprosene, rett og slett. Men det må man, for å få til det, da, så må man gi en selvfølgelig følelse av hvem han er da, som person, hvordan han tenker og føler, sant? Hvordan hans dagligliv er, og hvordan han ser, hvordan hans blikk på verden er, og hvordan hans omgivelser ser ut, rett og slett utenfra. Og sånn sett prøvde jeg å gi leseren også der en identifikasjon, ikke sant? At føler at de kjenner han og er interessert i å følge med han videre. For jeg er jo til stede i den boka, men strukturen vil jeg heller si at hvis at Hugo på en måte, og jeg ikke misforstår meg riktig, at Hugo er bokas Vergil, ikke sant? Vergil, han som leder Dante gjennom dødsriket. Hugo er den som leder både meg og leseren på en måte gjennom havriket. Gjennom havverdenen. Så, påstanden er altså, man kan bruke alle litterære virkemidler innenfor en historie som er sann, innenfor sakprosen. Man kan ikke skrive hva som helst, man kan ikke skrive sånne fantastiske romaner eller bygge opp egne universer fra grunn. Man kan ikke skape egne universer fra grunn. Men samtidig kan sakprosaen ha en kvalitet som fiksjonslitteraturen ikke har da, selv om vi mangler dette som jeg nevnte nettopp. Sakprosaen foregir seg å være sann. Og det er jo en styrke i seg selv, sånn som jeg alltid har tenkt på det. Det kan i hvert fall vanskelig se at det kan være et minus ved en historie at den ikke bare er god, men i tillegg sann. En oppdiktet historie kan selvfølgelig være enormt god, men den mangler noe, altså sannhetskriteriet, og at den mangler noe er jo på en måte en mangel, hvis dere forstår. At sannhet eller påberopelse av sannhet gir en egen form for autentisitet, og kanskje også intensitet, er jo noe også mange skjønnlitterære forfattere har oppdaget. Og da må vi en tur innom Knausgård, som ikke trenger noen nærmere presentasjon heldigvis for alle som sitter, hverken for de som sitter her i dag, men knapt for noen litteraturinteresserte over hele verden. Hans, min kampserie er jo en virkelig forbløffende verdenssuksess, og hans verk leses og diskuteres og skrives om overalt innenfor det litterære feltet. Og så vidt jeg kan skjønne, så er det mange tiår siden det skjedde noe lignende i litteraturen. Og hva slags romansyklus er det? Jo, det er en romansyklus der forfatteren nesten begynner hele prosjektet, hele verket, med å fortelle leseren at han i stigende grad har mistet troen på litteraturen. På fiksjonslitteraturen. For hver roman han leser, tenker forfatteren at dette her er noe som noen har funnet på. Det var direkte et sitat fra Knausgård. Forfatteren av Min kamp forteller leseren at han drukner i fortellinger og historier. Og det gjør overhovedet ingen forskjell om det som fortelles virkelig har skjedd eller ikke. Nei, hans ambisjon er å skrive noe annet, noe mer autentisk, noe som ikke er låst fast i disse her narrative strukturene. Det er dette som er på en måte metakampen i Min kamp, å skrive seg inn i en mer virkelig virkelighet og fri fra den tradisjonelle narrasjonen.
Og for å gjøre det så må Knausgård langt på vei oppheve grensene mellom fiksjon og ikke-fiksjon. Eller snarere, han må nesten gå helt inn i ikke-fiksjon. Og det er jo det han hevder han gjør selv. Han hevder jo at alt det som står der er sant. Eller sant i den forstand at det er selvopplevd i den forstand at han opplevde det sånn. Så er det da sakprosa? Skal vi ta Knausgård til inntekt for vår yrkesgruppe? I et nylig utgitt essay i vinduet ble Knausgård brunbeisa av historiker og tidligere statssekretær Stein Reinhardt Helland. Helland hevda at Knausgård bagatelliserer nazismen, ufarliggjør Hitler og ignorerer fakta om holocaust. Og da svarte Knausgård på dette essayet, det var i Dagsavisen. Ikke for å svare på kritikk, sa han, for det pleier han ikke å gjøre. Nei, han forsøkte å forklare, sitat, hvorfor boka ble som den ble. Hvorfor den har det preget som Helland hisser seg sånn oppover. Det er ikke fordi jeg er nazist, det er heller ikke fordi jeg har nazistiske sympatier, men det er fordi jeg forsøker å forstå nazismen med en metode som står akademia fjernt, kolon innlevelse. Helt avgjørende for å forstå min kamp 6 er å forstå forskjellen på skjønnlitteratur og sakprosa. Min kamp 6 er ingen avhandling, intet vitenskapelig verk, ingen sakprosabok, men det er en roman. Den store forskjellen på en avhandling og en roman, som vi ikke kan se, er at en avhandling er saklig, objektiv, og at en teser argumenteres rasjonelt for, mens en roman bygger på den delen av virkelighetsforståelsen som akademia utelater. Følelsene, stemningene, impulsene, de underbevisste strømningene. Sitat slutt. Altså det, jeg så ikke det for nå, men det er jo liksom de ubevisste sjæleliv fra Hamsun. Det ubevisste sjæleliv. Men altså, legg merke til hva Knausgård har gjort der. Ringen er sluttet. Som vi så startet han min kamp med å ta avstand fra romanen og heller orientere seg mot sakprosa-universet. Eller visse former for sakprosa, da, essay, eller den stilen han finner opp selv. Men han er nok dessverre ikke vår, for han avslutter på en måte min kamp nå med dette debattinnlegget ved å ta avstand fra sakprosaen og plante seg selv inn i den skjønnlitterære tradisjonen som han tok avstand av ved reisens begynnelse, hvis dere skjønner. For innenfor skjønnlitteraturen så gjelder andre regler for forståelse ifølge Knausgård. Er dette et paradoks hos Knausgård, en inkonsistens? Ikke nødvendigvis. Knausgård har på en måte rom i seg til å ta avstand både fra roman og sakprosen og samtidig bruke begge sjangerene på sin måte, akkurat sånn som han vil. Han kan ta avstand fra de vanlige romantekniske fortellegrepene og samtidig befinne seg og kreve å bli lest som om han befinner seg innenfor et skjønnlitterært etos. Så den er grei. Men allikevel synes jeg det er interessant, altså de grenselinjene og skrankene som Knausgård her drar opp. For det treffer kjernen i problematikken rundt skjønnlitteraturen og det som kalles, eller et begrep som er blitt skapt av, om kunstens virkelighetshunger. Jeg vet ikke hvor familiær folk er med det begrepet. Sikkert veldig mange som kjenner det. For i 2010 så kom en amerikansk forfatter som heter David Shields med en bok som heter Reality Hunger, A Manifesto. Så jeg skal ikke krangle meg, jeg sier ikke dette for å på en måte ta Knausgård inn og inkonsistens. Det som jeg synes er interessant, eller som jeg har lyst til å ta opp med Knausgård på en måte, med hans argumentasjon, det at om det er hvorvidt en sakprosabok kan ta innover seg da følelsene, stemningene, impulsene og de underbevisste strømningene. Og det der tenker jeg at Knausgård tar feil, og det at han også har vist det selv i mange av sine egne rene, altså definerte sakprosatekster. En sakprosa trenger heldigvis ikke være så saklig som Knausgård skal ha det til. Han får det jo til å høres helt utholdelig ut å være sakprosaforfatter. Vi har jo fått en lang rekke eksempler, også i Norge de siste 20 år, på at Knausgård på en måte sin virkelighetsbeskrivelse ikke stemmer. Jeg tror ikke jeg skal
jeg begynte å ramse opp i går, men jeg skal ikke gjøre det, for det er såpass mange at da glemmer jeg sikkert noen, og da blir det noen fornærmet. Men det er litt interessant at det er såpass mange at jeg tror jeg kommer til å glemme noen, at noen kommer til å bli fornærmet. Men det viser også at liksom, dagens sakprosa krasjer med knusgård skjema. Det har skjedd veldig mye med sakprosaen siden jeg debuterte for 15 år siden. Sakprosaen og skjønnlitteraturen ligner mye mer på hverandre i dag enn de gjorde før, da sakprosaen som regel var saklig, rett og slett. For 15 år siden så var mesteparten av sakprosaen, ja, det kunne være krigsbøker, men sånn biografier, monografier om spesielle tema, populærvitenskap og akademisk litteratur. I de siste sånn 10-15 årene så tenker jeg at det har pågått en profesjonalisering av sakprosafeltet, men også en avakademisering. Det utgis mer sakprosa enn noensinne, og jeg tror egentlig bedre sakprosa enn noensinne. Men bare en liten del av disse utgivelsene har i dag sitt opphav i akademia. Før var akademia en hovedleverandør, men nå har akademia nesten sluttet å produsere tekster til den norske offentligheten. Og det er en lang forklaring på det, og de finnes, men jeg skal ikke ta det mer. Men samtidig som det liksom, akademia har forsvunnet, så har det pågått en vitalisering og profesjonalisering av den norske sakprosaen. I dag er det jo rett og slett mulig å bli fulltid sakproseforfatter, uten å ha en jobb siden av. Da jeg begynte, jeg har holdt på med det lenge, og da jeg begynte med dette, så var det bare noen få stykker i Norge som levde det livet. Sakprosabøker ble, om det ble anmeldt, så ble alltid anmeldt bakerst, og ikke som litteratur, men som noen som sa et eller annet om den konkrete virkeligheten. Og da var det ikke litteraturanmelderne som anmeldte dem, men det var de som liksom kunne noe om tema inne i avisen, men de kunne ingenting om litteratur. Så det ble alltid, man grøssa ofte av de anmeldelsene. Det ble vurdert som en sjanger som skulle overbringe en type informasjon fra A til B. Da jeg utgav min første bok, den heter Hellig grunn, en reiseskildring fra Midtøsten, så ringte reiseguruen Jens Risnes meg og gratulerte så mye for det at han har ikke fått lest boka, men det var ikke en bok, det var flere tiår siden en bok hadde kommet ut i Norge med reiseskildring i titel, en bok som definerte seg selv som reiseskildring, faktisk. Jeg visste ikke det da. Jeg har merket til at det var veldig lite av det, og det som bøker fra utlandet var ofte sånne slurvete prosjekter, nesten alltid skrevet av NRK-medarbeidere. Sammenlign den situasjonen med i dag, sant? Vi har flere profesjonelle reiseforfattere og journalister som holder på i dette feltet, noe helt annet. Folk som skrev gode tekster fra, jeg skal ikke nevne, konkretisere for mye, men dette er sant, altså, og gikk til forlagene med gode bøker fra andre steder, fikk beskjed om å gå hjem og omarbeide det til, lett til en roman for å da havne innenfor innkjøpsordningen, for å være garantert det. Tragisk. Men heldigvis, vi har kommet ganske langt, og ja, dette er et NFF-seminar. NFF har gjort en kjempejobb for å heve sakprosens generelle status og institusjonelle rammevilkår, innkjøpsordning, ikke sant, stipender og så videre. Vi er kommet dit i Norge at vi ikke bare har skjønnlitterære forfatterskap, men vi har også sakprosaforfatterskap. Og så fikk jeg lyst til, da jeg er snart ferdig, unnskyld, hvor lang tid har jeg brukt? Akkurat. Fikk bare lyst til å presisere en ting, og det at jeg ikke vil forstås dit hen at jeg mener at saklighetens eller vitenskapets eller klassiske, sånn akademiske, klassiske sakprosadydene eller egenskapene er blitt overflødige. Nei, overhovedet ikke. Og den typen tradisjonell sakprosa dominerer vel kanskje enda feltet. Men i tillegg så kommer det en helt annen type enn bøker som går i andre retninger, så hele feltet har på en måte ekspandert og blitt mer romslig innvendig. Vi vil ha i pose og sekk, og vi har på en måte litt i pose og sekk i dag. Og jeg er jo en av dem som har et sakprosaforfatterskap, og min siste boka da, altså Havboka,
har ifølge noen kritikere og lesere utforsket sakprosens muligheter. Men jeg vet ikke i hvilken grad den har det. Den utforsker jo faktisk bare en liten del av sakprosens muligheter. Det ligger mest å bakse sånn, i overflata på et enormt hav av muligheter. Så jeg tror denne her fine utviklingen innenfor sakprosen kommer til å fortsette. Og da har jeg litt mer, men siden jeg maks kan bruke sånn, rundt 10 minutter til, så tror jeg heller vi bare åpner litt for samtale, for jeg vet ikke helt om det folk fikk høre det de kom for å høre, så da kan vi heller prate litt, egentlig. Jeg ställer gärna på svenska om jag får. Skönlitterära författare brukar ju ha förebilder, andra skönlitterära författare som de har läst. Och som de kanske inte alltid talar om vilka de är, men de har du citerar ju väldigt många författare, både sakprosa författare och skönlitterära författare, men är det någon särskild sakprosa författare du har som förebild? Nei, det har ikke en eller to eller tre eller fire forbilder sånn sett. Jeg vet ikke hvorfor, jeg er bare ikke sånn bygd opp i, jeg vet ikke, en defekt eller noe, men ellers er det bare sånn. Jeg har ikke en eller to eller tre eller fire, kanskje jeg har heller en eller to eller tre eller 400. Og for øvrig så da er det ikke sånn at jeg skiller i min på en måte, hva skal vi si, kjærlighet til forfatterskapene mellom de som skriver innenfor den og den sjangeren. Der er det hulter til bulter, poesi, romanforfattere, eller essay, eller sakprosa. Tore Slåtta, generalsekretær i Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening. Takk for et strålende foredrag, og også for en veldig god beskrivelse av sakprosafeltet og hvor vi står i dag. Vi hadde et seminar i går i Uraniumborgveien 2, om akademisk frihet, hvor noe av poenget var å problematisere hvordan universitetet faktisk nå paradoksalt nok, når alt gjøres tilgjengelig, er i ferd med å skrive mer og mer på engelsk, og mer inne i sin egen verden, er i ferd med å miste noe av den samfunnskontrakten som de tidligere har hatt. Jeg tror det er veldig bra sett, som du sier, at det er noe andre som skriver i dette feltet, og som gjør noe av den jobben som kanskje vitenskapsfolk, forskere gjorde før, på en litt tradisjonell og kjedelig måte. Men det har liksom åpnet seg et rom der, da, for at flere kan gå inn. Samtidig så tenker jeg, det er jo viktig at forskerne også gjør det, da. Så jeg tenkte spørre deg litt, hvor langt synes du at forskere og vitenskapsmenn skal prøve å ta litterære virkemidler i bruk i sin sakprosa? Det er veldig vanskelig og sammensatt problemstilling. For det første så får de mye av det, den akademiske publiseringen i dag pågår med et telekantsystem, der det bare gjelder å få artikler inn i systemet, inn i tidsskrifter som ikke engang fagfellesskapet leser. De skal bare ha kredit for å vise at de har produsert noe. Og innenfor humanistiske fag så er det en katastrofe. Fordi at de trenger ikke å være godt skrevet, de trenger ikke å være interessante en gang for fagfellesskapet, og dermed så, og de trenger ikke å være forståelige for folk som ikke tilhører det faget da. Så det er en trasig greie, men som regel så klarer vi jo altså andre folk å forstå humanistiske fag hvis man har en viss utdannelse, en interesse for det. Så den informasjonen får vi andre som skriver da, som er mer bedre å skrive enn dem som holder på med det og er proffe til det. Den informasjonen får vi tak i, men hvis vi vil, og hvis det er interessant i det hele tatt. Mens innenfor vitenskapen så er det verre, for det at de skriver selvfølgelig også i fagtidsskriftene, men det er jo reelle. Der leser jo fagfellesskapet tekstene, og de er så spesialiserte at man ofte ikke har sjans hvis man ikke tilhører det feltet til å forstå hva som står der. Hvis man ikke forstår det da, så skjer det mye gærent, og det ser du i journalistikken, også i sakprosen. Man bruker veldig lang tid på... Ja, og sant, og dem som virkelig kan disse tingene, vil jo sjelden ha anledning, tid og anledning, og kanskje heller ikke lyst til å være tolk for sitt eget fagfelt. For å beskrive det med på en måte vanlige ord. Så det opplever jeg som et stort problem.
Så da skulle jeg ønske at de i hvert fall av og til, de beste av disse, også de som var best til å skrive, kom ut til oss andre og fortalte hva som skjer og hvor forskningsfronten går, ikke sant? Veldig bra, dette jeg helt enig i. Ja. Tusen takk. Ja, takk.